Det er akkurat da mor med oss skal trene som vanlig. Fint, Otto. Nå skal dere vite hvem som skal spille. Silje i mål som vanlig. Victor. Yes! Adrian. Yes. Og Julie. Ja. Kom igjen nå ut og varme opp. Du tenker meg! Vi vet deg på dommeren! Jeg ville jo bare være en av guttene.